Og så skal vi ta Koga eller Koba. Og så må vi få tak i Surf. Først skal vi ta, jeg tror det er tre stykker her, det er det. I always check every grassy area for new Pokemon. Det har ikke jeg gjort. Burde jeg kanskje prøvd å fange litt flere Pokemon. Jeg vet at ikke jeg har fanget. Jeg har fanget Snorlax da. Det er det eneste jeg har fanget i den sesjonen her. Snorlax. Jeg vet at ikke jeg har Bellsprout, og den har jeg møtt på, så den kunne jeg for så vidt ha fanget. Tangela tror jeg også hadde kanskje muligheten til å fange. Og jeg stemmer, jeg glemte å, gi fra meg den XP. Der ser du hvordan den fungerer da. Da får alle sammen 24 XP, det er jo ingenting, vet du. Som du ser, det er ganske lite. Veps level opp til level 11 da, i hvert fall. Ok, jeg tror vi skal gjøre det med en gang. Legge fra vårt den XP-all-greiene, for det er bare litt tenkt å ha den på nå. Og vi tar story de andre movesa og sånn temesa som vi har plukket opp. We can store the TMs. Men viktigst er det med den. XP All eller XP Share, det er mer nice med XP Shares, egentlig. For da får du... Se, Super Rod. For da får du... Nei, fader, står jeg sykkelen? Det var ikke meningen. Jeg spammer litt på knappen. Nå husker jeg ikke hva jeg prøvde å si, men ja. Ok, vi henter sykkelen igjen. Gotta get the bike back. Alright. Sånn, da skal vi ta de to siste trenerne før vi tar Koga eller Koba eller hva det heter. Hvor står det kanskje på den? Det kan enda stå på den tavla utenfor øyet, men hvis det er en tavla her. Her er det. Pokemon Gym Leader Koga, ja, det var det det var. The Poisonous Ninja Master! It's a fucking Ninja Master! This is my turf, get out of here! Her tror jeg du også kan fanne, det er masse flyvepokemon i det grasset her, tror jeg. Doduo, blant annet Pidgey og Spearow. Det er sikkert her de har fanget de pokemon i de trenerne vi slåss mot nå. The Thunderbolt! Darn. Darn. Kuroko, how do you like my bird call? Jeg vet ikke helt hva jeg skal si til det. Det er i hvert fall ikke... Hvis du prøvde å være skummel på en måte, så... kan jeg si at ikke det funket. I had to bug you. Ja, det var ikke lurt. Ok, da har vi Koga vi skal møte, folkens. Jeg tror alle de Pokémon rundt her også. Han har kanskje et par fighting Pokémon, eller de trenerene som vi skal møte først her. Men jeg tar og starter med Psycho.
kan vi egentlig hente vårs... Nå skal vi ikke bruke noe mer cut, så vi kan hente vårs... Koba tilbake. Back to the team. Da vi ser... Da. Alright. Da er det de usynlige veggene her, vet du, folkens. Vi må komme oss igjennom. Jeg tror det er fra høyre sida. Så vi må gå. Strength isn't the key for Pokemon. It's strategy. I'll show you how strategy can beat brute strength. Kjør på. Juggler, jeg tror vi har møtt på Jugglers tidligere. Jeg kom hypno, ja, jeg sender ut min hypno, ja. Det er 38 da, det... Stor respekt det. Burde headbutt-konkurranse nå da, eller? Han bruker psychic. Som ikke burde gjøre noe særlig skade. Han bare spammer psychic han, det er greit det. What? Extraordinary. Extraordinary. I wanted to become a ninja, so I joined this gym. Bare psychic Pokémon de har de hudene her, eller? The fuck is happening? Jeg trodde det var en poisonous gym, ja. What the hell? Nei, jeg prøvde faktisk å bytte, og så bare... Jeg bytte opp til vann, ja. Ok. Jeg trodde det låt være å bytte igjen nå. Kadabra! Level 38. Jeg bytta ut da, det var det jeg synes jeg så. I'm done for. Yes, you are. You're done. Vanya som var poisona. Men er det bare psychic Pokémon de trenere her har? Jeg synes det var litt rart, men... I also study the way of the ninja with Master Koga. Ninja have a long history of using animals. Har de det? Der kom poison poppen inn, ja. Ba-da-da-da.
Sandslash, ja da, de forskjellige Pokémonene der. Vet ikke hva slags NPC det er bare, men... han hadde litt forskjellig, og det var litt nice. Nice å se. Så Arbok igjen, ja. Then Arbok. Level 42. Tamer. Og det var det han var, ja. Au. Au. Hva noe enn det betyr. Jeg kan se panelen her også, holdt jeg på å si. Stop right there. Our invincible walls have you frustrated? Question mark. Jeg kan se litt hvor pilene går, holdt jeg på å si, eller hvor jeg må gå. For å komme igjennom. Level 39. Well, he's got it. He's got it. Master Koga comes from a long line of ninjas. What did you descend from? Awesomeness. Yeah. Flinch, ja, da var det jeg var litt usikker på om det var i det spillet her, men det fikk jeg ordentlig svar på det. Drop my balls! Ja, får vi ikke tatt, for han er på andre siden der, så da tar vi Koga. Koga, jeg vet ikke hvordan du sier det. Bare fyller opp litt liv på Pokémon her, og så starter vi... Han sto at han var Poison, så jeg regner at da er det Poison Pokémon han kommer til å bruke. Og sånn, Koga, har du noen ground moves? Nei, men jeg skal lære Earthquake til deg, men det tror jeg ikke vi får før i Team Rocket-tårnet. Koga, wahahahaha, I'm mere child like you dares to challenge me? Very well, I shall show you true terror as a ninja master. You shall feel the despair of poison and sleep techniques. Så da har da altså Pokémon, Poison Pokémon og Psychic da sikkert. Start med Koffing i hvert fall. Han har kanskje en hypno av nå. Ja da. Psycho er beefy nå, vet du. Så Weezing, kanskje. Ja. Det var level 43 eller noe, tror jeg. 43, ja. Fucking powerful.
La oss se om du overlever en psychic. Neida, ikke det, vet du. Psycho er for beefy. For T3. Gjør det meditate. Står det her hva de forskjellige movesa gjør? For det tror jeg ikke er, altså. Meditate. Jeg har hypnosis, så det er ganske, jeg er egentlig ganske fornøyd med de movesa jeg har her. Så jeg tror faktisk jeg dropper det. Jeg tror jeg høyner speeden og defensen, kanskje. Jeg vet ikke helt. Eller special attack eller noe. You have proven your worth. Here, take the soul badge. Now that you have the soul badge, the defense of your Pokemon are increased. Increases, okay. It also lets you surf outside the battle. Ah, take this too. TM6 contains toxic. It is a secret technique over 400 years old. Okay. Very nice. Da må vi inn i safarisonen og få tak i surf. Kan jeg ta an treneren nå, eller? Nei, siden vi slo gymmen, så har vi... Kan vi ikke da ta an da, men... whatever. En kamp vi gikk glipp av, det går greit. Vi stikker i hvert fall inn og healer. Healer, og så har vi gjort en del nå, så jeg skal ta oss og save. Så må vi inn i safarisonen og få tak i surf. Og etter det så kan vi ta turen til neste by for å se... vi skal blant annet gjennom en sånn... gym. Eller ikke gym, men en sånn treningsstudio på en måte. Og slåss mot litt fighting-trenere for å kunne enten velge vår Hitmonlee eller Hitmonchan. Og så blir det da Team Rocket Tower. Ja, det er det forskjellige vi skal gjøre. Men først, surf. First, we gotta get surf. Skal vi se om jeg husker veien her da. Let's see if I can remember the way. Restore, ja. Og hvis det er noen Pokémon jeg ser her som ikke jeg har, så kommer jeg til å prøve å fange dem selvfølgelig, men... det er ikke mange Pokémon her jeg ikke har noe, faktisk. Det er litt mer sjeldent. Jeg er ganske sikker på at jeg har det du, og vanligvis så pleier det å stå en Pokéball-skrei over, eller ved siden av HP-en der, hvis jeg har den. Det gjør det i hvert fall på nyere spill, mens det gjør du ikke her, da. Dessverre. Så må vi også prøve å finne Goldteeth her. Det tror jeg også er en greie, fordi at Goldteeth er det en NPC som trenger, for at vi skal få tak i... for at vi skal få... strength. Da får vi bare håpe at jeg husker hvor de ligger. Jeg tror de ligger ganske nærme der hvor surf er. Vi er på andre siden der igjen, tror jeg nå. Da er vi der. Execute tar jeg. Det var ikke lett å fange, altså. Jeg måtte stoppe opptaket, husker jeg, for å prøve å få opp til den ikke jeg tok opp, for det var så mye fails. 1040. TM40. Og jeg har møtt på i hvert fall to Pokémon som ikke jeg har her, som var litt sjeldne. Pinsir og Kangaskhan. Det var Goldteeth, vet du. Det trenger vi til å gi til annen Strength-duden. TM32. Ah, finally! You're the first person to reach the secret house. I was getting worried that no one would win our campaign prize. Congratulations, you have won. Time to receive HM03. Very nice. Da kan vi ha det framfor Bubble på Blastoise. Får vi se, det er jo...
Koba kan også lære det, men jeg tror ikke det er nødvendig at Koba kan det akkurat nå. Jeg skal i hvert fall lære Franklin det. Som sagt, bytte ut Bubble mot det. Da har vi surfet det. Very nice. Vi bruker det allerede nå for å komme oss over her.